Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Kommer du til å gå min vei, spør Lenny Kravitz. Are you gonna go my way? I radioresepsjonen på NRK P3. Velkommen alle sammen. Hallo! Hallo! Ja, det er ikke akkurat det det betyr da. Det er ikke direkte oversatt. Nei. Det, det var direkte oversatt, ja. Ja, det var det, men vi snakker jo ikke da altså, om Lenny Kravitz private allé. Altså, det er ikke hans vei vi skal gå. Hans private allé? Kommer du til å komme mot til meg? Mm. Kommer du til å bli min elsker og så eventuelt kjæreste etter hvert? Mm. Og det er jo det han mener. Her. Mye av humoren i Norge i løpet av de siste 50 årene har jo gått på det å direkte oversette engelske tekster, for folk ler av det nesten uansett. Det er morsomt. Mm. Det er gøy. Det er gøy. Vi må ikke legge skjul på at vi har hatt store programtekniske problemer i starten av denne sendingen her. Mm. Ja, det har vi. Vi begynte egentlig med Beggen. Dere hørte jo introduksjonen til den opp til flere ganger. Ja. Men den ville seg ikke, rett og slett. Nei. Madcon og han andre. De har aldri vært noe særlig pålitelige. Nei, de har ikke det. Det går i hasj og utsvevende liv. Ja, det går i hiphop og alt det ruske det medfører. Ja. Så det er bare å beklage. Vi skal nok sannsynligvis spille Madcon med Beggen en annen gang. Vi! Ja, så trivelig å se dere. Vi har akkurat hatt et lite møte nede i P3-morgens studio. Mm. De sender for et annet, mye større og finere studio enn oss. De har blant annet flygel. Mm. Det har ikke vi. Vi har bare oss selv, vi, og disse fire veggene. Mm. Ja, det er en kassegitar som mangler en streng som står i et hjørne, litt charmerende gammeldags. Ja, det står en MP5-replika i kroken her også, som vi skal bruke helt på slutt av sendingen. Mm. Ja, det kan ikke sammenlignes. Det er noen som har det, som heter. Mm. Jeg må bare komme med en liten beklagelse, for jeg vet ikke om de lytterne som hørte på P3-målen på slutten av P3-målen hørte det, men da Siri Kristiansen sa også dere i radioresepsjonen er sånne som jeg kan baksnakke mens dere hører på, og så sa hun, Steinar, du har så rød kinn, og da kom jeg til å si dette beklager jeg, da kom jeg til å kalle henne prostituert, på den stygge måten. Du sa ikke prostituert, du brukte det stygge ordet. Jeg sa stygge ordet for prostituert. Jævla hore, sa du. Ja, du sa banna i tillegg, ja. Dette skal du beklage nå med en eneste gang, Steinar, fordi at du vet at det er ikke lov å kalle sine kolleger mer ansatte i kringkastningen for så slemme ord. Nei, det er ikke det. Vi skaper ikke offere her i P3, og det vil vi aldri finne på, og dette beklager jeg. Man skal ikke bruke det ordet, det stygge ordet for prostituert, på jenter, hvis de da ikke tar betalt av for seksuelle tjenester. Jeg synes man kan være litt mer sofistikert, og for eksempel kalle den for din byråkrat, for eksempel. At det vil være, det er jo et skjellsord det også, det vil i hvert fall bli brukt ofte som det. Ja. Og bare også slenge det i ansiktet hennes, tror jeg nok hun ville fått en støkk likevel, jeg. Mm, jo da, hun ville fått, men det er nesten ingen som merker det. Å sette folk på plass, altså. Jeg spurte dere etter at de hadde startet sangen der nede, så spurte jeg, hørte dere at jeg kalte Siri Kristiansen for det stygge ordet for prostituert? Jeg la ikke merke til det. Ingen som merke til det. Det var skremmende i seg selv, det, og det sier bare noe om hvor knallhart miljøet er i radioresepsjonsredaksjonen. Jævla hore, det blir bare en sånn en... Nå sier vi det ikke mer. Nei. Vi skaper ikke offer her i P3. Men hvis du er offer fra før av, hvis du er offer fra før, så er det lov å tråkke på deg. Don't go that, down that road. I'm going by the other way. Yes, yeah. Yes. Radioresepsjonen i dag skal inneholde mange spennende innslag og spalter og poster. Vi kan velge et liten bukett av de vi kan snakke litt om. Noen av de. En bukett av noen av dem. Par av blomstene i buketten. Yes! Typisk Tore. Typisk meg. Jeg vil jo gjerne få lov å trekke frem den splitter nye spalten, eller den er ikke splitter ny, for vi hadde den også forrige uke. Det er radioresepsjons parodispalte, hvor det er mulig å foreslå kjente personer som vi skal parodiere. Mm. Det ligner veldig på mange andre spalter vi har hatt. For eksempel så har vi freestyle-rapper til den periode, og da sendte folk inn temaer for hva vi kunne rappe om. Mm. Nå er det altså parodi som gjelder, altså drive gjøn med kjente personer. Mm. Hvis jeg kan få lov å si noe, røpe en hemmelighet fra ting som skjer bak i kulissene, så må jeg bare si at i vår redaksjon så hersker der en enorm usikkerhet om hvordan denne spalten skal kunne klare seg i fremtiden. Mm. Vi er nervøse fra inderst ytterst. Ja, foran disse sendingen med parodi. Ja, det er veldig vanskelig å parodiere, og vi fnyste litt av parodier før vi startet denne spalten, og sa at det er lite lett å bare etterligne noen og bare være sånn. Mm. Det er vanskelig man skulle tro. Mm. Send inn forslag, 1987, kodord resepsjon, hvis du har en person du vil at vi skal parodiere i dag. Det er ikke en fordel at vedkommende er litt kjent. Det kan godt være litt kjent. Ja, bør være kjent i hvert fall, sånn at vi har hørt om han, ja. Eller hun. Ja,
For det kan være kvinner selv om vi er menn. Faktisk. Mm. Og så skal vi møte Spencer i dag. Spencer Kjøstheim, din sønn, som du hadde glemt litt, Bjørte. Ja, jeg hadde glemt den. Jeg er ikke helt sånn 100% sikker på om det er min sønn. Nei. Han hevder det. Han hevder så. Mm. Og så er det, det er mye annet også. Mm. Oh, ja. Mye, veldig mye annet faktisk. Så fantastisk. Hvis du vil komme i kontakt med oss per e-post, så skriv rrkrøllalfa.nrk.no. Vi skal høre Razor Light med... Er det... Åja, Razor Light er gruppa. Ja da. America heter selve melodien, da, kan man si. Her i radioresepsjonen på NRK P3, et mainstream program. Dette er P3. Det var Razor Light med Amerika i radioresepsjonen på NRK P3. Og gutter... Ja, hei til deg. Hei til deg. Vi har lyst til å snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene. Har vi ikke det? Kan jeg få begynne i dag? Ja, men vet du hva? Ja, så gøy, ja. Svart skjorte. Ja. Vær så god. Takk skal du ha. I går hadde jeg en middag som jeg har fått reaksjoner på tidligere. Spørsmål? Jeg var litt spesiell, ja. Hadde eller spiste du middag? Jeg spiste. Du hadde ikke middagsselskap liksom? Nei, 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 jeg hadde ikke det. Okay, hadde det er å ha middag, det er å ha middagsselskap. Ja. Mm. Ok. Så det jeg lagde i går var kjøttdeig og potetstappe. Har du spist det noen gang? Bare det, eller? Jeg lagde litt sånn saus i, av kjøttdeig. Det er viktig å kjøttdeig, si. Det er viktig, viktig, viktig detalj det, altså. Mm. Ok. Du har ikke bare spist kjøttdeig fra gildepakningen? Nei, nei, jeg må jo steke den først, ja. Selvfølgelig. Og så når den er stekt litt, så hadde jeg oppi litt sånn... Jeg var såpass dristig at jeg hadde litt hvitløk oppi. Og så litt annet sånn krydder, pepper og litt ketchup og litt forskjellig sånn. Krydderpepper, er det noe annet enn annet pepper? Nei, det var vanlig pepper. Det er kjemisk fremstilt pepper. Det er ikke ekte pepper, det er fra Lapppepper, India. Lapppepper, som man kaller det. Ja, og så hadde jeg altså potetstappet til. Hva slags saus ble det til slutt av denne kjøttdeien? Jeg kaller det bare for kjøttdeisaus, jeg. Kjøttdeisaus? Ja. Æsj. Det ser kult ut. Ja. Bruker du blodet som er igjen i pakningen også? Jeg sørger for at ikke alt vannet i kjøttdeien koker bort. Mm. Så jeg tar den egentlig litt før kjøttdeien er ferdig stekt. Ja vel. Og så spiser jeg det. Du forteller dette med så stor begeistring. Ja. Du smiler fra øre til øre. Ja, men det virker så... Du er så fornøyd med dette. Hvorfor er det så gøy å fortelle om at du har stekt kjøttdeien i går? Er dette hele historien? Nei, det er ikke hele historien. Fordi at det fortsettelsen? Ja, fortsettelsen var som følger at det gikk ut av min leilighet, rett over gaten, til en pub. Som viste fotballkampen mellom Arsenal og Reading. Og Arsenal vant. Det er derfor jeg smiler så bredt i dag. Ja. Men, og gratulerer. Tusen takk. Men hva har det med kjøttdeigsausen å gjøre? Nei, ingenting. Så, jeg bare tenkte at... Du skulle det er to separate historier. Du forteller... Ja, er det egentlig to separate historier? Jeg tror det er det. Jeg forteller jo bare en slags... Ja, dagbokfortelling om hva som skjedde med kjøttdeig. Skal jeg si hva du gjorde? Du fortalte om to timer fra ditt liv. Mm. Og det er egentlig ikke meningen. Hva er det som er meningen? Du må fortelle en interessant anekdote fra de siste 24 timer, mens du bare, nå, da begynner jeg klokka 5, og så slutter jeg klokka 7, så forteller alt som skjer mellom deg. Ja, men for å si det sånn at før det så var jeg på jobb, da skjedde jo ikke noe... Det skal være et, altså, meningen med spalten er at det skal være et sammendrag, og hvor man trekker frem det aller viktigste av det som har skjedd de siste 24 timer. Ja, men da hva var det? En telefon som ringer, jeg vet ikke. Men da gjorde jeg det riktige, fordi at det var det viktigste som skjedde. Det er sant. Men var det viktigste å vinne fotballkampen, eller var det viktigste å fortelle om kjøttdeig-greiene? Egentlig så var det viktigste med fotballkampen, men jeg følte at det var så lenge siden jeg hadde fortalt den om kjøttdeig, ja. Jeg følte det var på sin plass. Kan jeg spørre, når vi først er inne på kjøttdeig, hva pleier du å gjøre med... Se her, nå vokser... Hva pleier du å gjøre med bleien som ligger under kjøttdeien? Du, den kaster jeg bare i søpla... Er det noen som virkelig vil prate med oss? Ja, det skjønner jeg godt, for vi er ganske interessante typer. Ja, kanskje noen som vil fortelle at vi er på lufta. Hvor er den ringelyden kommer fra, egentlig? Er vi på lufta? Vet du hvor ringelyden kommer fra? Telefonen har vi trukket ut kontakten fra. Er det flere telefoner, kanskje? Her har vært det for noe. Det ligger noe under her, da. Det er den blinkelyset. Skal jeg trekke ut den, da? Dra ut den. Nå blinker den bare. Ja, nå er jeg fornøyd. Sånn, jeg er fornøyd, ja. Yes! Du fortalte hva du gjorde med bleien under kjøttdeien. Jeg kastet den i søpla. Ok, du bruker ikke den til noe spesielt? Nei, hva kunne jeg bruke den til? Jeg pleier å sutte på den, sånn, for hvis jeg er veldig sulten, så mens jeg lager maten, så sutter jeg litt på den kjøttdeibleiposen. Suge kjøttdeisaften ut av den. Mm-hmm. Mm. Men hvis du kan jo bruke den som våtserviett, så hvis du har baby for eksempel, så kan du tørke babyer i rumpa med. Da lukter du kjøtt av rumpa til babyen. Ja, det gjør det alltid av babyer. Men det gjør kanskje det. Ja. Men lukter du blod av rumpa til babyen? Lukter du oks, altså kukjøtt av rumpa til babyen? Nei, babykjøtt.
Ok, okay, vi runder. Vi skal være et mainstream, helt ufarlig program. Vi er snille gutter som ikke skal sette kjepper i hjula for noen. Vi skal være tilgjengelige for de aller, aller fleste. Hvis de provoserte, så beklager jeg. Ja, det kan du godt hende at du gjør det. Har du en liten anekdote, Tore? Jeg takker for din historie, jeg har hørt den. Den var kjempefin. Bare hyggelig. Selv sagt, jeg kjøpte et B-vare kjøleskap i går. Tusen takk for det. Tusen takk, kjøpte den fra en forretning som drives av polske medarbeidere her i Oslo sentrum. Mm. De var så elskeverdige. Jeg setter det i anførselstegn, og også bærer det opp i leiligheten min, for det var noe jeg betalte for, samtidig som de synes at det var den verste jobben i hele verden. De synes at jeg var en ekkel godseier som sto på toppen av trappa og hånflirte, og de hadde vanskelig med å bære den opp. Hånflirte? Nei, jeg smilte charmerende for at nå er dere snart oppe, gutter, eller som de sier i Polen. Sa du det til de? Nei, jeg prøvde å være morsom på deres premisser, da. Men de har ikke den samme humoren i Polen. Og jeg skjønner, for de har jo hatt en veldig broket historie med mye vanskeligheter gjennom de siste 100 årene. Så, men takk for hjelpen, det var veldig hyggelig. Det kostet 450 kroner. Stemmer? Ja. Men fortell litt mer om det kjøleskapet, for du, når du bestilte dette kjøleskapet på jobb i går, så var du så oppe sånn, og tenkte, nå har jeg fått tak i et billig knallkjøleskap. Men når du så dukket opp på jobb i dag tidlig, så var du litt mellomfornøyd. Du var nesten der at du anger på at du hadde kjøpt det. Ja, det var tydelig at det var den tidligere eieren, for det må ha vært en tidligere eier av dette kjøleskapet. Jeg gjetter bare, hadde cerebral parese og bar hele tiden malingsspann rundt i leiligheten sin. Og da kom man til å snuble ofte, når kanskje, man rister så mye. Kanskje det var design? Kanskje det ikke var kanskje det var designkjøleskap? Ja, det er postmodernistisk i så fall. Forstår. Bjørno har skrevet en e-post mens vi snakket om kjøttegreiene, eller mens vi snakket om kjøleskap. Helst ikke skriv tekstmeldinger mens vi snakker. Det Bjørte beskriver er en enkel variant av shepherd's pie. Ja, det er det, riktig. Jeg lager dette ofte og legger kjøttdeig og potetmos lagvis som en lasagne. Fantastisk. Fint med litt løk i kjøttdeigen, Bjørte, skriver Bjørno her. Tusen takk for den tekstmeldingen. Det var en mail. Ja. Han legger det lagvis, men jeg har hørt også at i shepherd's pie så har du bare kjøtt og gjerne sånne små gulrotbiter og erter i bunn, og så legger du all potetstappen opp på toppen og setter det i stekeovnen. Jeg stopper deg der, jeg. Okay. Tusen takk. Takk skal du. Takk til deg, Gørte. Jeg skal invitere Inger Espel i Hovik i dag. Kanskje du ikke skulle begynne å lære deg å drikke kaffe likevel? Nei. Kan det hende? Det kan. Jeg vet ikke. Petre. Dette er Petre. Tre. Du hører på Petre. Thriller var det, og det var også Michael Jackson som stod for den. Og hvem er han kjente skuespilleren, Bjørte, som du alltid liker å påpeke når vi hørte denne sangen? Vincent Price. Ja, akkurat. Og han spiller jo i vår favorittfilm, The Wicker Man. Ja, det er han! Han som er liksom lederen til de gærningene som han bor på. Han skumler i den trange genseren og turtleneck-genseren. Ja, jeg tror det er det. Ja. Det. Mm. Hvis du ikke har sett The Wicker Man, altså da tenker jeg på den originale Wicker Man, ikke den teit, dumme, dårlige med Nicolas Cage som kom i fjor, tror jeg, eller var det i år. Vi snakker om der hovedrollen innehas av Edward Woodward. Den kjente brittiske skuespilleren, veldig flink skuespiller, som spiller en politimann som kommer til en øy der, der befolkningen utfører ritualer, hedenske ritualer. Fysj av meg. Det var skam å lage en sånn film. Det skulle ikke være, skulle ikke være mulig, liksom. Det er jo der også The Landlord's Daughter er hentet fra. Ja. Så se den. Det er kjempebra. Anbefaler på den varmeste, på den groveste anbefaler. Men det er en liten ting som jeg er litt sånn nysgjerrig på. Og det er at litt tidligere i sendingen, for de av dere som hørte på, som fulgte med helt fra starten av, fikk kanskje med dere at Steinar fikk ikke si et ord om hva som har skjedd det siste døgnet hans. Og jeg har bare så følelse av at du har opplevd så sinnssykt mye de siste 24 timene, at jeg tør nå spørre deg hva har skjedd. Nei, altså, jeg prøver jo å komme på en god historie, jeg også, så, i likhet med dere. Men som dere har sagt, det er bakdelen med å være programleder, da er det ikke alltid, da får du nok, du får snakke nok uansett, så det er ikke sikkert din historie kommer med, har dere sagt til meg. Ja. Men jeg kan godt ha den historien jeg hadde planlagt.
Og det handler om at jeg tok drosje til jobben i dag tidlig. Fantastisk. Jeg ville være på jobb litt tidlig for å forberede meg godt. Det er ikke litt sånn ekstravagant å ta taxi til jobb? Jo, men jeg har ikke automobil selv, og ikke sertifikat, så da unner jeg meg det en gang iblant. Hva med buss og T-bane, Steinar? Det går også. Buss og T-bane så å si utenfor døren min og til jobb. Men taxi, da får man en litt sånn eksklusiv følelse. Da føler jeg at man er en stor radiopersonlighet, for eksempel. Du har jo en egen rød løper hjemme også, som du ruller ut på vei til taxien, har du ikke det? Jo, jeg har alt. Jeg har rød løper, jeg har rød håndklær, rød vaskeklut har jeg. Jeg har alt det som er av sånn tøy hjemme, er rødt. Ja. Men uansett, ja. Så ville jo da taxisjåføren, som var en kvinne denne gang, hun ville veldig gjerne høre, kjempebra, bra at kvinner også kan kjøre drosje. Hun ville gjerne høre da på P4s radiofrokost, eller hva det heter. Veldig bra program. Med Tor Andersen og Bjørn Forlund. Mm. Altså, det er P4s lettbeint underholdningsprogram. På en måte vårt søsterprogram på mange måter. Og vårt nemesis samtidig. Ja, ja, selvfølgelig. Konkurrenter. Beinare konkurrenter. Uansett så snakket da Bjørn Forlund om at Espen Ester Pirelli Benestad hadde gått ned 8 kilo under Skal vi danse dritten. Ja. Og da hadde han en slags punchline på slutten, og det var da jeg tenkte, jeg forstår ikke P4-humoren. For det han sier er at Espen Ester Pirelli gikk ned 8 kilo i løpet av Skal vi danse. Ja, amming er slankende. Og så gikk han rett i låt. Og da, hvorpå... Nei, ikke, det er ikke noe så det. Dere skjønte ikke dere, eller? Men taxisjåføren holdt på å lese i jern. Mens jeg smilte usikkert, og skjønte jeg ingenting. Hva mente han med det? At amming er slankende? Espen Ester Pirelli er en transvestitt. Han er en mann. Han har ikke noe melk i puppene. Var det tullet han med transegreiene? Det er ikke typisk P4 å holde på tullet med transting. Nei, det er kanskje ikke. Så jeg synes alltid det er gøy når man, altså uansett om man skjønner det eller ikke, er gøy når man tøyser med skimails på den måten. Jo. Fordi at det er så fremmed i vårt lille land her oppe i nord, at jeg tror det var derfor hun lo. Haha, ja, han kan jo sikkert amme og han den skimailen der. Ja, jeg synes jo at Skal vi danse-programmet skal få Nobels fredspris, for de har både hatt med en ladyboy og en svart person. Det er fantastisk til å være et underholdningsprogram på TV2. Så gi fredsprisen til Skal vi danse? Det er i hvert fall min oppfordring. Det var rett og slett en mediekommentar, det er fra Steinar. Takk for det. Takk for det. Det er sjeldent vi hører. Vi skal snart møte en fyr, Bjarte, som du egentlig har møtt mest. Jeg har møtt han mest, ja. Ja, for vi har egentlig ikke møtt han i hele tatt. Nei. Han heter Pigvar Brå. Nei. Jeg synes det var morsomt det, da. Ja. Ikke meningen at du skal drive Harselas med navn, men han heter Pigvar Brå. Han er en gammel mann. Han bor på et lite sted som heter Tjukkvik. Kanskje ikke vits å si så mye mer. Nei vel. Jeg hører litt musikk. Men det snakkes om det også i altså det du sier nå, det kom også fram i sketsjen. Ja, ligger det ved kysten siden det er en vik? Nei, det ligger ikke ved kysten. Det er det eneste innlandsvik. Innlandsvik, ja. Akkurat innlandsvik, ja. Innlandsvik. Ok, vi hører The Killers med Four Reasons Unknown, og så skal vi møte Pigvar. Ja. 3-3. Dette er 3-3. Du hører på. Det var The Killers med Four Reasons Unknown i radioresepsjonen på NRK P3. Hei til deg, Bjørte. Hei til deg, Steinar. Hei til deg, Tore. Hei til deg, Steinar. Hei til meg, Steinar. Hei, Steinar. Vi fikk jo, altså, vi snakker jo, dette er et live-program, vi snakker om alt mulig rart, alt mellom himmel og jord, og så nevnte vi da at denne, han som ler så godt i slutten av Thriller-låta, han heter... Vincent Price. Og så snakket vi om, så sa du, Bjørte, at han er også med i The Wicker Man, den filmen fra 1973. Jeg sa, jeg leste vel strengt tatt opp fra manuskriptet mitt, der det sto at han spilte i The Wicker Man. Ja. Der har Alfonso Musso tatt skammelig feil, vår manusforfatter, for han spiller jo ikke den filmen der. Nei. Det er Christopher Lee som spiller den filmen. Ja, selvfølgelig, og det er påpekt også for dere lyttere her. Ja. Takk for at dere passer på oss. Dere gjør oss bare bedre. Ja, det gjør dere. Selv om selvfølgelig da det du sa nå også, og det jeg sier, er manusbasert, og Alfonso Musso har skrevet nettopp det jeg sier nå. Ja. Hva med tekstmeldingen? Er det noe som manusbasert, eller har det kommet fra en ekte lytter? Det er faktisk det klarer Alfonso å flette inn. Det er akkurat som en closed test, husker du det gamle testen i engelske timen, hvor det da var en vanlig tekst, og så var det bare et, jeg prøver å forklare hva det er, så var det bare et åpent rom, der du selv skulle putte inn ordene. Ja. Det var en voldsom utfordring, og en veldig god øvelse. Hva heter det?
Close-test heter det. Close-test, du. Smart av Alfonso Musso å flette inn den med close-test ja. I manuskriptet vårt her. Han er veldig glup. Han er så smart, han. Ja, takk. Kjempe. Vi skal møte Pigvar Bråvi, og vi skal ikke si noe mer, for alt sies jo i innslaget som du har laget, Børte. Ja, nå står det bare i manuskriptet at vi skal starte innslaget. Akkurat. Da, det stod også at jeg skulle si akkurat. Fem mil nord for Eidsvoll ligger det lille tettstedet Tjukkvik. Tjukkvik består av 8 hus, pluss et lite bedehus og en butikk. Posthuset i Tjukkvik ble lagt ned for mange år siden. Så skal du sende brev, må du levere det i kassen på butikken. I et av husene, nærmere bestemt det lave røde med skifer på taket, finner vi 69 år gamle Pigvar Brå, som fremdeles er i full jobb. Og det skyldes nok at han ikke har konkurrenter i Tjukkvik. Ja, kjem inn, så råkoslig å se ditt. Jeg har fyret opp i peisen, så nå skal det bli varmt og godt i stugo. Jau, lyt jeg spørre hva du hadde tenkt deg. Sugejobb, handjobb eller hele turen med penetrering i alle tenkelige kanaler. Pigvar Brå er prostituert. Eller gledespjokk, som han selv kaller det. 69-åringen er noe skrøpeligere enn jeg hadde forventet. Kroppen er herjet av bekkdrev, og Pigvar har ikke det eneste hår på hodet. Og resten av kroppen er glattbarbert, forteller han meg. Den rødrutete skjorta Brå har på seg i dag har ikke sett såpe og vann på mange, mange uker. Ja, du får slenge av dykk filene, så skal jeg gjøre mitt beste. Du, jeg er ikke ute etter sex. Jeg kommer fra NRK. Og jeg beklager, jeg hever ikke TV, jeg. Nei, jeg vil bare prate med deg, jeg tenkte kanskje kunne lage en dokumentar, eventuelt en montasje om deg. Ja, hvorfor ikke? Du får lage litt god reklame for gledespjokken fra Tjukkvik, så får jeg meg litt mer å henge fingrene og tennene i. Ja, ja, man skulle tro at Pigvar Brå, med sine få naboer, kunne trenge en kunde eller to til. Men jo mer gledespjokken forteller om sitt daglige virke i Tjukkvik, jo mer skjønner jeg at her har han alt han trenger. Ja, hver morgen klokka 6:30 så starter dagen med en handjobb nede hos han Ulf i Bekken, eller Julf i Bekken, som jeg kaller han. Ja, så Ulf besøker du hver morgen? Ja, Ulf i Bekken har jeg tilfredsstillet hver morgen i 36 år. Ja, akkurat. Ja, og så? Mandag, onsdag og fredag førmiddag så kommer sjefen på kolonialen, og han vil ha full pakke. Ja. Det hender faktisk en annen gang at han tek med seg kjæringa på, for at hun skal få seg en framadkar opp i røra sine. Akkurat, yes. Ja, Pigvar, jeg skjønner at det går slag i slag her. Ja, det skal være sikkert. Og ja, hver kveld så må jeg ut igjen, for da skal vaktmeisteren på bedhuset sugas til søvn. Så det blir seire kvelder, det blir det. Ja. Det blir det. Ja, tidlige morgener og sene kvelder har det vært for Pigvar Brå i mange, mange år. Men Pigvar har ikke alltid vært gledespjokk i Tjukkvik. Nei, for det er en verdensvant herre som tilfredsstiller sine venner og naboer på det lille stedet nord for Eidsvoll. Nei, altså, jeg var ikke mer enn 13 år da jeg mønstret på som byssegutt på fraktskipet Berge Liberia, som frakte kull mellom Montevideo og Singapore. Det må jo ha vært litt av et eventyr. Ja, det klart var det. Og da vi kom til Singapore så fikk jeg landlov, og på ei av kneipene på kaja så ble jeg tilbåden stillinga som fucky boy. Okay. Og jeg visste jo ikke hva en fucky boy var, så jeg tenkte bare at det var et steg videre opp fra det å være bussegutt, jeg da. Ja, nettopp. Ja, var det det da? Var det bedre å være en sånn fucky boy enn en bussegutt? I børringa så var det svært ille, men så etter hvert så tok jeg til å sette pris på det å få være en fucky boy. Pigvar Brå var fuckyboy i Singapore i 28 år, før han flyttet hjem og startet for seg selv i Tjukkvik. Og jeg kan ikke fri meg fra å spørre om Pigvar angrer på at han byttet jobb. Men hvis du skulle få velge på ny da, Brå, ville du da ha blitt en gledespjokk, skråstrek fuckyboy, eller ville du beholdt jobben i byssa? Da tror jeg at jeg hadde beholdt jobben i byssa. Nei, jeg ville blitt fuckyboy. Nei, eller byssegutt ville jeg ha vært den. Nei, jeg kanskje tror jeg er fuckyboy. Eller byssegutt. Nei, fuckyboy. Jeg tror byssegutt. Nei, men fuckyboy er ordentlig, og det er... Jeg vet ikke. Fuckyboy. Byssegutt. Nei, se, det var ikke noe lett valg for den gamle fra Tjukkvik. For alt jeg vet, har han ikke bestemt seg enda. Takk for oppmerksomheten, og ha en fisefin dag.
radioresepsjonen på P3. Dette er tre. Du hører på P3. Da, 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 da. Vi kan synge den Band of Forces. Jeg tror det fort blir irriterende. Jeg vil anbefale ikke gjøre det. Ja vel. Mm. Fordi det er jo litt synd da at vi ikke har teknikken med oss i dag. I går var det brannalarm. I dag stopper sangene. Hva blir det neste? Jeg vil at du dør, Bjørte. Sannsynligvis. Dessverre. Men det hadde vi klart å leve med. Dette her er nesten, dette er ikke det er uholdbart. Det er ikke riktig. Nei. Så vi kan jo prøve å spille den neste sangen vi har tenkt å spille. Ja, eller skal vi prøve å spille den samme en gang til? Hva vil du, tror du, si er det lurte? Hva, hvis det samme skjer med den sangen, altså Band of Horses, Ode to LRC, hvis det samme skjer en gang til, ja, hva gjør da, vi da? Da går vi på igjen, så begynner vi å snakke litt. Ja vel. Og så spiller vi Raga Rockers med falsk etter det. For da vet folk hvertfall hva som kommer til å skje. Ja. Mm. Alright, da prøver vi igjen. Okay. 1, 2, 3, 4! Ok! Se her, ja! Der kommer den nå, ja. All right. Skal vi prøve å sette i gang den Raga Rockers-sangen? Den skal vi ikke sette i gang enda. Nå har lovet at vi skulle snakke. Åja, skal vi snakke da? Ja, skal vi snakke. Ok, for vi skal jo snart ha parodispalten her i radioresepsjonen. Fantastisk. Og dette er jo en helt nystartet spalte, og jeg vil gjerne arrestere deg på det du sa i statordet. Ja, det går an å si at spalten er klissny, selv om vi hadde den forrige uke. Ja, det er sant. Altså, hvis du kjøpte en bil forrige mandag, så er den fortsatt klissny i dag, hvis du skjønner. Ja, det er egentlig et godt poeng, og jeg tar meg i det. I tillegg så vil jeg gjerne få unnskylde. Hva tar du deg i? Jeg tar meg i at jeg sa det, at den ikke er ny lenger, fordi den har vært en gang tidligere. Og så har jeg fått kritikk som vanlig. Jeg kan jo ikke åpne munnen uten at noen blir provosert. Det er Frode Klamtask som har klagd. Ja. Klamtask? Han skriver Klamtask, ja, for jeg insinuerte at det ikke finnes viker i Innlands-Norge. Innsjør kan også ha viker toskoder! Og ja, jeg tar det på min kappe. Det var jeg som provoserte. Bare for å provosere, egentlig. Jeg tror at grunnen til at lytterne er så åpne med oss og sier at vi er idioter og toskoder og sånn, jeg tror ikke det er fordi de har hater oss, eller synes at vi er altså generelt toskoder. Mm. Jeg tror det er fordi de føler at de kjenner oss. Og hvordan behandler man sine beste venner? Jo, man behandler dem som dritt. Det er helt vanlig, det. Se på oss og Bjørte, for eksempel. Ja, helt vanlig. Mm. Men skal vi se, vi har fått inn mange sms'er og e-poster og med forslag da til folk vi kan parodiere. Og Bjørte, hvem har du sett deg ut noen? Altså, eller ser du ikke sms-tjenesten så jo, der du sitter? Jeg ser den utmerket. Jeg har sett Vidar Theisen blitt foreslått. Det er jo alltid morsomt, da. Ja, det er jo det, og det samme med Per Inge Torkelsen. Jeg føler at det vil ikke være riktig av meg å parodiere Per Inge Torkelsen. Nei. Det blir for lett, mener du? Ja. Men du høres jo ut som Per Inge Torkelsen allerede. Ja. Det er jo bare rær, som kommer ut av munnen på det. Nå provoserer du veldig. Men jeg vil bare tenke til det du sa, bare en ting til det du sa, Bjørte. Ja. Fordi du bare røsjer jo gjennom alle navnene her da. Ja. Hva var det første du nevnte? Vidar Theisen. Vidar Theisen, ja. Det er jo gjort cirka 2 milliarder ganger før. Ja, du skal være ganske dyktig for å tilføre parodien av Vidar Theisen noe nytt. Mm. Så det er nok en av de skumleste parodiene man kan gjøre per dags dato. Men kanskje folk egentlig der ute vil høre hvordan vi ville gjort det? Kanskje er det? Det blir jo vår tolkning, ikke sant? Våre parodier blir jo vår tolkning på disse personene. Mm. Så ja, jeg tror absolutt det er mer å hente i Vidar Theisen enn det vi allerede har sett mange, mange ganger tidligere. Mm. Så du tar Vidar Theisen opp til vurdering? Jeg tar opp til vurdering, ja. Pål Bang Hansen også har blitt nevnt. Mm. Den er fristende, men den har også blitt parodiert mangfoldige ganger tidligere. Mm. Ivri Iver, han skriver her, ta og parodier elgen i Dance with a Stranger. Mm. Og det er jo veldig takknemlig da, for han bråker jo så veldig, han elgen. Ja. Everyone needs a friend sometime! Ja, det er vel litt viktig at, eller vil du si at det holder å parodiere bare sangen? Eller føler du at du har masse som å snakke i parodien? Jeg føler at man må snakke i parodien, så jeg beklager at jeg bare sang der. Du kan sikkert spe på med det innimellom. Mm. At han sier det, at det er en slags sånn tagline for han. Kanskje det han kan være? Han sier sånn, Frode, det er ikke noe hårdere. Everyone needs a friend.
som tar. Er du drittlauk av noe? Jeg har masse år, og du ikke. Ja, det var nesten en imitasjon, faktisk. Jeg beklager. Ja. Det skal jo være parodi. Ja. Jeg kan jo si at for min egen del så står det mellom to forskjellige parodier. Enten så blir det programleder og kjendis Gaute Grøtta Grav, eller så blir det den avdøde komikeren Leif Juster. Han døde, Leif? Ja, da, han døde i 1995. Nice. Ja, så han fikk med seg Lillehammer OL av den store folkefesten, og det er jo hyggelig. Ja, absolutt. På dødsleie fikk han akkurat sett... Han fikk nok tid til å fordøye det også, siden det var tross alt i 1995, jo. Lillehammer OL var i 94. Men er det regler, for det å parodere døde mennesker? Nei, ingen regler for det. Det kan du gjøre, det kan du skalte og valte med så mye du vil. Nå er det så lenge siden han er død at de pårørende er ferdige med å sørge. Ja. Men hvordan er det med å parodere for eksempel Hitler? Er det gøy? Ansett det som gøy? Han var jo en stor diktator. Han var ansvarlig for at mange døde og sånn. Er det greit å parodere Hitler? Jeg føler at det er litt verre hvis parodien faller litt igjennom, at den blir for dårlig, at da gjør man det bare fordi man vil snakke om Hitler. Eller at det syns bedre da. Du skal i hvert fall passe deg for at det ikke ender opp i en hyllest. For det kan provosere veldig mange. Ja, kan det. Ja. Anders Boklöv har blitt nevnt her. Hans Olav Kvål foreslår Anders Boklöv. Anders Boklöv, hvem er det igjen? Er ikke det han som innførte Boklöv-stilen? Det virker som om det er Jan Boklöv man sikter til her. Men det er mulig at han har en bror som kanskje innførte en annen stil. Han har innført sånn... Skjønnskrift? Nei, ikke skjønnskrift. Ploging. Han er plogens mann. Egentlig så heter Boklöv-stilen, men så tok broren hans det og brukte det til sånne skiflugiser. Han var ikke hopper? Nei, han var ikke hopper. Han pløyer. Han ploget han. Jan Boklöv, ja. Han var ikke helt riktig. Nei, han var jo litt sprø da, siden han hoppet på denne rare måten, men nå har det jo blitt allemannseie denne V-stilen, så han er jo en gründer, og det er vanskelig å være innovatør uten å bli sett på som en snorling. Men mener du si at han var ikke helt sånn, han var litt clean kokos? Nei, han var nok ikke det, men fremtoningen hans var litt clean kokos. Han sa, nei, jeg tror det er en ny stil, men hopp! Skidorna ut i siden. Du er jo midt på parodien nå. Jeg er fenomenal. Du er fenomenal. Ja. Kanskje jeg burde tatt Jan Boklöv, ja. Kanskje det. Ja. Ok, vi tar flere forslag her, for sangene våre forsvinner jo ut her i det store intet. Det er noen som har foreslått at Tore og Steinar skal parodiere meg. Det ble kanskje litt drøyt. Ja, det er litt stygt. Det er litt stygt, ja. Jeg vil i hvert fall... finner det veldig sårende. Ja, du vil finne det sårende, ja. Hvis vi gjør det. Mm. For det kommer til å bli sårende ting vi sier også. Ja, det vil være typisk, altså. Mm. Vi tar, akkurat. Akkurat du peker, Tore, du peker på et tall. Jeg prøver å gjøre ting i det skjulte, så ikke lytterne skal få med seg alt det tekniske virvaret, som ikke er noe gøy å høre på. Mm. Mm. Kari Svensen, fortsatt jeg tar Kari Svensen, hun er litt for ut. Jeg tror også de yngste lytterne våre ikke vil huske eller vite hvem Kari Svensen er, Banu Kari. Så det blir litt feil igjen for en ungdomskanal som heter det. Hun er fremdeles veldig inn på Torshov der som jeg bor. Ja vel. Er hun inn på Torshov? Hvordan da? Kjøper alle på Torshov platen hennes? Jeg tror ikke det er en eneste platebutikk på Torshov, men de går i hvert fall og hører henne når hun spiller live rundt omkring på viseklubber på Torshov. Har du vært Torshov? Med henne? Nei. Du har ligget med Kari Svensen, du. Nei, jeg ser det på øynene dine. Jo, du har ligget med Banne Kari. Ikke si det da, ikke si det. Nei, det er jo dårlig gjort å si. Noen må være privat. Ja, men du er en offentlig person. Dette er Nille Furtado. La oss se hvor lenge du holder. Tre. Dette er P3. Det var Bruce Springsteen det, med Radio Nowhere. Og vi har, som du sikkert skjønner, et lite problem med teknikken i dag. Og jeg har lyst til å si, for en amatørkanal, fy fader, ass, jeg er så dritt. Nei, det må du ikke si, ass, de som gjorde det. Fy fader, jeg jobber forbanna. Nei. Det du må si er, fy fader, folk gjør så godt de kan her, og det er bra stemning over hele linjen. Fy fader, ass, folk gjør så godt de kan her, og ja, hvis det er noen som tilfeldigvis jobber med dette dataprogrammet, så... Eller som jobber med dataprogrammet generelt, som har greie på data. Kan sende oss en mail eller en e-post. Jeg tror det fortsatt skal fungere. 1987 kodord er resepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Spesielt da til de som jobber i det som, dette blir veldig internt, i Digas-gruppen. Ta dere gjerne en tur opp til 4. etasje her vi sitter, og prøv å hjelpe oss litt videre. Skal vi prøve en ny sang? Ja, vi kan prøve annen type musikk. Kanskje det er musikken som er det som er i veien? Kanskje de, ja, kanskje ikke liker rock, for eksempel. Kanskje dataprogrammet ikke liker Bruce Springsteen, da. Det kan være. Men send oss også gjerne til dere vanlige lyttere, send oss gjerne flere forslag til hvem vi skal parodere i dag. Vi får ikke nok av det. 1987 kodoresepsjon. Da prøver vi Kylie. Hun er jo flott og fin, har overvunnet kreften og så videre. La oss høre om dataen vi spiller. Det er noe liv i henne, sier. Jeg tipper ja. Ja.
Det var Kylie Minogue det, med hennes Two Hearts, en litt kortere utgave. Jeg merker at det er sjeldent jeg blir tom, men jeg merker at... Jeg synes det virker som du har maspert det, Steiner. Jeg har jo egentlig det. Vi kan jo ta noen av forslagene som har kommet inn her. Det er flere som sier, hold hodet kaldt, ikke bli sint, og så videre. Jaran har sagt det, ikke bli sint. Magnus har sagt, ikke bli sint, fordi da er det på huet å ræva ut. Skal vi se. Det er noen som, jo, det er Cecilie. Hun vil gjerne at en av oss skal parodere den svenske kongen. Ja, altså Carl Gustav, den svenske, han er jo litt morsom, for han, det er i hvert fall mye bra tekstmateriale å ta der, for han gjør jo veldig mye rart, han kjører for fort og er litt sånn, han er litt på siden av de vanlige kongefamiliene slik vi kjenner det. Og så er han litt dum, er det ikke det? Han er vel ikke den smarteste kongen, men det er jo litt av problemet med monarkiet, er jo at det går i arv. Hvis man hadde hatt en republikk, så hadde man da kunne stole på at den folkevalgte presidenten kunne gjøre en skikkelig jobb. Det er godt argument for republikk, Tore. Tusen hjertelig takk for det. bare hyggelig. Jeg kan med masse morsomme argumenter for monarkiet mens vi sitter her. Hvorfor er det sånn at mennesker som er innavla blir dummere? Hvorfor må det være sånn, Tore? Nei, jeg vil jo ikke spekulere i det, men jeg tror nok det har noe med at gener som står hverandre så tett ikke har godt av å bli blandet. Og det sier seg vel nesten selv at det vil bli noen rare mutasjoner og gøyale skapninger av det. Jeg synes det er trist, ja. Jeg synes det er trist, for det er jo, finnes jo stadigvæk, eller man ser jo stadigvæk med internett, eller noen internetsider, at bror og søster har funnet hverandre, ja. Og ønsker å leve et liv sammen, både fysisk og på det mentale plan. Vi har jo valgt å leve bare på det mentale plan, så får vi se om det fysiske kommer etter hvert, eller om vi ikke er skapt for å leve på den måten. Det som er dumt for oss, er at vi ikke er homofile. Hvis begge du og jeg hadde vært homotore, så tror jeg, da hadde vi plutselig fått en handpip. Ja, jeg har aldri hatt en søster selv, så jeg vet ikke hvor seksuelt tiltrukket man blir av sine egne brødre og søstre. Og du anser ikke Trude som søster? Nei, ikke på den måten, fordi hun er mer en kusine for meg. Jeg vet ikke helt hvorfor, men hun bor oppe på Lørenskog, og har aldri hatt noen særlig kontakt med henne bortsett fra på telefon. Skjønner. Så du mener at du kunne fått barn med Trude, og det ikke hadde skjedd noe mutasjon? Og jo, jeg tror vi hadde fått et rart barn, fordi vi faktisk er søsken, men jeg er ikke seksuelt tiltrukket av henne på den måten som... Du er av meg? Jeg lurer på, hvis vi prøver å spille en sang til, tror du det hjelper noe? Altså, det blir jo mindre kjedelig å høre på da. Ja, er det mer eller mindre humoristisk og lettbeint å spille en låt til og avbryte den etter 10 sekunder? Jeg synes det er mer humoristisk, for da får du den gjentakelsesfaktoren. Ok, da prøver vi det. Det er 10.000 Lovers med TNT. Det var 10.000 Lovers, det med TNT. Jeg vet jo at Håkon Morslett, som er musikksjef her i denne kanalen, liker at vi spiller mye musikk. Ja, han er jo litt opptatt av at vi skal spille nesten hele sangen også. Nå amputerer vi det litt, og det beklager vi, men vi har så fryktelig mye på hjertet, i tillegg til at vi har tekniske problemer. Ja, for vi skal egentlig være en sånn 70% musikk, og så 30% prat. Nå kan det hende at det blir litt mye prat. Ja, det beklager vi. Kan jeg bare si det sånn at hjelp er på vei? Det kommer hjelp? Ja. Ja, så fantastisk. Er det sånn, kommer det i ambulanse, eller? Nei, de kommer med en egen NRK-bil. Men de løper de når de går ut av bilen, eller spasserer de rolig? De løper som ville menn. De gjør det som ville menn også, ja. Og kvinner, ja. Akkurat, ja. Er det noen sånn, har du noen sånn favoritttema som du liker å snakke mye om? Ja, om jeg har? Ja, du eller Bjarte, eller jeg vil spille ingen rolle. Jeg er jo veldig glad i å snakke om kjøttdeig, så hvis vi kan snakke mer om det, så takker jeg ja. Ja, fortell litt om kjøttdeig da. Er det karbonade eller kjøttdeig du er mest glad i? Før var det jo bare kjøttdeig, men så traff jeg en som var veldig opptatt av kvalitet på kjøttet. Hvor traff du han? Jeg traff han på pub. Jeg sa at du må gå for karbonadedeig, for det er en slags farse da, av mye, mye høyere kvalitet. Det er ikke en farse, for du vet at kjøttfarse... Nei, også karbonadedeig er kvernet kvalitetskjøtt. Kjøttdeig er litt mer fett og vann og salt og sånn, mens farse er det verste du kan spise. Det går rett inn i arteriene dine. Hva med familiedeig? Å, herregud! Det er verst. Ja, alt. Men jeg har jo hørt at det er faktisk at kjøttdeig kan ha sine fordeler, fordi det er mer smak i det, mens det er alt for fint kjøtt i det andre, at det er mørt og flott, men samtidig så smaker det litt mindre av karbonadedeig enn det gjør av kjøttdeig. Vi har fått en datamann inn i studio. Hva heter du? Egil, sier
Egil, ja. Egil, velkommen til radioresepsjonen. Du er vel en av de første gjestene vi noensinne har hatt. Ja, vi har hatt en hund her tidligere en gang. Ja, men da klarte vi ikke helt å holde konsentrasjonen oppe. Nei, men nå har vi, det er faktisk den første menneskegjesten vi har. Ja, gratulerer med det, Egil. Veldig hyggelig å være her. Hva tror du er, kan være problemet med vår lille datasvikt? Nei, jeg tror det er en omstart som må til, altså. En omstart? Det betyr at vi blir borte litt, da. Ja, vi kan jo snakke videre selv. Vi kan snakke litt videre. Hvis dere gjør det, så starter jeg. Ja, ta så start en gang til. Vi tar en omstart, vi. Kjempefint. Det er en av de peneste datamennene jeg noensinne har sett. Mange vil jo tro at Egil nå har kommet inn som en karakter som avbryter sendingen, men, og det kan han jo ikke godt gjøre. Som en slags vaktmester av vaskekjæringer. Men det er han ikke. Det er en ekte datamann. Ja, men ekte datamann kan også være morsomme karakterer. Oh, ja. Finnes det egentlig noen sånne datamenn-karakterer? Om det finner datamenn-karakterer, ja? Ja, det gjør det helt sikkert, men ja, jeg kan ikke komme på noen i farten. Å nei. Kan vi prøve? Jeg tror ikke vi trenger å snakke så fort som vi gjør nå. Vi kan trekke det litt ut. Ja. Mm. Skal jeg se om jeg har fått noen morsomme tekstmeldinger, eller? Ja, sjekk at du er. Jo, programmet deres står på en såkalt introfunksjon. Tror du det kan være riktig, Egil? Nå var jeg ikke helt... Nei, den lytter som mener at det står på en slags... Med, Egil. Introfunksjon, er det noe, kan det være riktig? Er det noe som heter det, introfunksjon? Nei, det kjenner jeg ikke til. Nei. Vi ser introscanna fra Sotra har vi fått det, fra Kent. Det er ikke noe med scan å gjøre, men la oss starte med å se nå. Det har noe med scan å gjøre, akkurat. Ja. Det er en som foreslår, Egil, at, eller Stian faktisk, nå har dere sjansen, kvel han. Altså kvel deg, for han tror det er din skyld at datamaskinen ikke fungerer. Mm. Nei, det tror jeg ikke. Nei. Vi var inne på det med kjøttdeig. Det synes du vil være veldig provoserende å drepe datamenn på luften. Drepe det hele tatt er jo fryktelig provoserende. Det er det som er så, det er så uforutsigbart å ha kjøre direktesending på den måten her. Fantastisk. Tenk deg at dette her er jo da et nødmanus vi har fått av Alfonso Musso, som han ber oss, det er en sånn lukket konflutt, som han ber oss åpne, hvis det skal skje noe data. Det ligger inne i et monter oppå en rød velurpute, som man må knuse. Nå har vi knust den, det foregår i det stille, for det er såkalt mykknust glass. Mm. Men bare si at alle datamanns replikker, de er ren improvisasjon, de er ikke i manus. Det er frias på sitt ypperste. Da går jeg til lunsj, så bare starter, dere får ikke tak i meg før... Okay. Kjempefint, Egil. Tusen takk. Typisk NRK-holdning, det der. Hva slags sang er det vi skal spille nå? Nå synes jeg vi skal prøve litt norsk musikk. Ja. Super Family heter det, og det er en polsk titel. Er det en typisk kjøttdeigband? Ja, det vil jeg egentlig si. Hvorfor det? Alle norske band er kjøttdeigband. Kjøttdeigen står så sterkt i Norge. Bortsett fra A-ha og Savoy, som er mer karbonadeband. Ja. Jeg er enig. La oss høre, da. Ja. Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonsstedet. Radioresepsjonen på P3. Det var Warszawa og Super Family, og det er flere som sagt sånn her. Kudos til Egil, he saved the day. Bra, Egil, du er en flink fyr. Jeg synes ikke han var så veldig imponerende. Det eneste han gjorde var å komme inn her, være litt negativ, og så sa han, jeg tror omstart, det tror jeg er lurt. Og så den såkalte svenske metoden, skru av og på for å se om ting bedrer seg. Og jeg mener, du trenger ikke noe ingeniørutdanning, dataingeniørutdanning, for å finne ut av det. Hvis vi hadde vært så vanvittig smarte da, så hvorfor gjorde ikke vi det da? Nei, men det handler om... Jeg tenkte jo at han kunne komme og trykke på noen knapper, og så ordner det seg. Ja. Men han måtte, skru av og på! Mm. Jeg synes sånn at han gjorde en kjempeinnsats, jeg, altså. Ja. Vi hadde jo ikke kommet oss videre hvis det ikke var for han. Kanskje du er forelsket, Egil? Kanskje du ikke liker meg og Tor Lenge? Kanskje det er en mellomting mellom det du sier og det å være forelsket? Litt betatt. Begeistret? Nei, imponert, vil jeg kalle det. Du er betatt av Egil, du. Nei, det er jeg ikke. Det er ikke det. Jeg er imponert. Det kommer et nytt menneske inn i studio. Ikke Tullsteiner. Et menneske inn i studio, og du blir forelsket med en. Nei, ja. Vi skal snart ha... Det er ikke sant, altså. Jeg er kjempeimponert over at han... Du er betatt, det er greit. Det gjør ikke noe, det er lov å være betatt av menn. Jeg er det hele tiden. Er du det? Det hender. Hvem er du betatt av? En som jeg møtte en gang på fest. Ung gutt? Nei, det var ikke det samme som jeg møtte på pub som fortalte meg om karbonade deg. Han vet ikke hvem er. Er det han som... Oslo er ikke noe tett sted, Bjørte. Alle, det er ikke sånn at hvis du har møtt en på pub, så er det helt sikkert han Steiner har møtt. Nei, det ser jeg ikke bort fra. 550 000 mennesker bor det. Det ser ikke være mulig. 700 000 store Oslo.
Dere har foreslått veldig mange bra ting til oss, folkens, og vi takker for alle tekstmeldingene. Selv om de kan virke litt ondskapsfulle noen ganger, så er vi glad for det, altså. Og det koster 3 kroner å sende inn til oss, og dette er da penger som dere har spinket og spart, og har valgt å bruke da på Radioresepsjonen. Jeg ser mye kjærlighet mellom linjene. Mm-hmm. Betatthet. Ja. Jeg kan godt fortelle hvem jeg skal parodiere i dag, for det var det jeg egentlig skulle nå. Og jeg har tatt et forslag som har kommet inn fra 2 forskjellige lyttere. Lurt. Det er Andreas Gunnarsen har foreslått det, og det har også maskinarbeideren. Maskinarbeideren skriver, hei Tore, Stian og Bjørte, dere er helt rå. Kan dere ta en parodi på Leif Juster, vær så snill? Sa han Stian? Ja. Ja. Tore, Stian og Bjørte? Hva er det, akkurat som man ikke vet hvem jeg er? Det er Jøn. Ja, det er Jøn. Jeg tråkker på mitt programleder... Rumpe? Mm. Min programleder-rumpe? Mm. Nei, men jeg kommer i hvert fall til å parodere Leif Juster som best jeg kan. Jeg vet ikke, jeg har aldri gjort det før, men en gang må jo være den først. Ja, det, jeg gleder meg. Men, jeg gleder meg som et barn. Har du bestemt deg nå, Bjørte, eller er du fortsatt åpen? Jeg går for Bengt sitt forslag på Pål Bang Hansen. Mm-hmm. Filmanmelderen, den gode gamle filmanmelderen i NRK. Har du parodert ham før? Det har jeg ikke. Jo, faktisk, en gang på konfirmantleir. Er det juks? Er det noe? Du har tatt et gammelt materiale, eller? Nei, ikke gammelt. Jeg hadde det ville vært splittet ny tekst. Arrangerte du konfirmantlæren, eller var du konfirmant selv? Jeg var konfirmant selv. Akkurat. Husk at da Bjørte var konfirmant, da var alltid svart-hvitt, så lenge siden er det. Mm. Jeg rives og slites mellom 2 forslag her. Lurfraks og gjengen har foreslått parodier Jon Christian Elden. Mm. Det kan jo være litt gøy. Han er ikke så veldig tydelig. Det er vanskelig å ta tak i han. Ja, det er de flinkeste parodierne som kan få til noe sånt, altså. Så da ble jeg mektig imponert. Mm. Står det mellom... Du har ikke samme kropp som han akkurat. Nei, men har det noe med saken å gjøre? Kanskje litt. Ja, ok, bittelitt grann. Men så står det også mellom Jon Christian Elden og forslaget til Spinnis. Hei, Spinnis. Jon Gelius. Fy søren, ja. Vil du ha noe hjelp av to og meg? Nei, takk. Det klarer jeg på egen hånd. Vi hører en sang, Døm Døm Boys, en vil en. 3-3-3-3-3-3-3 Du hører på 3-3-3-3-3 Problemet er tilbake igjen, og det er nok ikke bare å skru av og på, nei, Egil! Så enkelt er det ikke. Nei, det er en alvorlig datakrasj i hele NRK-systemet. Sikkert et livsfarlig virus som har kommet over grensene i natt, og som har bare satt seg fast i datamaskinen vår. Det kjenningsmelodien skulle til å si var at vi skulle i gang... Vi kan ta den litt, da. Digi-ding-ding-ding-ding-ding-ding Digi-ding-ding-ding-ding-ding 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 Radioresepsjons parodispalte. Så kan jeg lønne deg. Og det er du som skal begynne, Bjørte. Ok. La meg være ung! Yeah! Velkommen til filmpolitiet. Birger Vestmo har tatt ferie, og jeg, Pål Bang Hansen, har tatt turen fra mitt rede i Italien for å være med dere på P3. Ja, jeg har tatt meg den frihet, og i dag anmelder en Chianti fra 1994. Skal vi smake? Jo, den smaker nydelig. Litt tørr kanskje, men fylt av sødme. Terningkast 4. Takk for meg. Litt musikk. Bjørtmann, så flink du er. Du er mye flinkere enn man skulle tro. Ja. Enn forventet. Ja, vi har funnet ut at denne parodispalten må være en spalte som er oppbyggende, sånn at man er positiv. Veldig bra. Veldig, veldig bra. Tusen takk. Nei, du tuller. Jeg mener seriøs. Ja. Litt dumt at du må si... skal jeg passe på hva jeg sier her? Ja. Det er litt dumt at man må si at du, hvem du er. Ja, jeg tar selv kritikk på den. Det var dumt. Steinar, du skal i ilden. Hvem har du valgt? Jeg har falt ned på Jon Gelius. Ja. Han er ganske flott nå, for å si det sånn. Yeah! Ok, nå, settingen er liksom i Dagsrevy-studio først, og så er det litt Gelius privat senere. Og nå later jeg som han står der med miljøvernminister Helen Bjørnøy. Vil du ha intro? Hvordan er det? Over til Dagsrevyen. Helen Bjørnøy, hvorfor har ikke du tatt miljøvernproblematikken på alvor? Hvorfor har du ikke det? Hvorfor er du en dårlig miljøvernminister, Helen Bjørnøy? Hvorfor er Erik Solheim bedre enn deg? Hvorfor har du hvitt hår? Hvorfor har du snurpemunn? Hvorfor ser du så rar ut? Hvorfor fikk du sparken, tror du? Vi skal utenriks, og nærmere bestemt Australia, der et nabolag i går fikk besøk av en kenguru. Kenguren ville ikke la seg fange, men til slutt fikk dyrebasse tak i den lille krabaten. Og så er det mer Jon Gelius privat.
Broren min, Einar Gelius, Norges mest crazy prest, men det gjør ikke noe for jeg en av de mest stødige ankerne i Dagsrevyen. Jeg skal arrangere Dagsrevy-ankerne på tredje plass. Atle Bjørstrøm, pen, kjekk, han ung, han sulten, men han sliter litt med troverdigheten fortsatt. Andre plass, Christian Bork, han litt gammel, og har en øyne, beklagelig det. Og for første plass meg, Jon Gelius, den beste ankeren i Dagsrevyen. Tusen takk for meg, og ha en trivelig kveld. Kjempemorsomt. Ja, kjempebra. Veldig, veldig bra. Ternekast 6. Ternekast 6, ja. Kan vi komme med en liten ting som vil si at du lignet mest i første del, men siste del var den morsomste. Ja, akkurat. Ja, tekstmessig så var den siste delen absolutt best. Men det var kun improvisert, så det... Er det sant? Ja, ja, ja. Veldig morsomt. Takk for det. Ja, veldig bra. Jeg har tatt for meg den avdøde komikeren Leif Juster. Det en klassisk stand-up-greie, men jeg vil begynne litt enkelt. Hvor tanken går til familien? Ja, men fortell, si litt om Leif Juster, hvis du kan, for de som splittet nye lyttere og veldig unge nyfødte. Som ikke har hørt på alt det andre jeg har snakket om Leif Juster tidligere, tenker du på? Ja. Nei, han var en skuespiller og komiker, kjent for de aller fleste som over 56 år. Og i tillegg så døde han i 1995. Det det eneste jeg vet om han. Han fikk med seg Lillehammer-OL, heldigvis. Det gjorde han, flaks. Da bare begynner jeg. Ok. Nå jeg død mot Norvald levende. Jeg sitter oppe i himmelen og kikker ned på jorda. Jeg blir helt svimmel, for jeg så langt ned. Jeg ser at jorda rund. Jeg kan ikke si det samme om meg selv. Selv om jeg spiser godt der oppe. Jeg hadde Gud til Porsche i går. Ja, hva faen så hyggelig. Snart kommer Fjoll til fjells på Blu-ray. Gå og kjøp den. Takk på vei. Oi, oi, oi. Du ga Leif Juster en ny dimensjon med Blu-ray og alt det greia. Ternekast 6 eller 7, hvis det mulig. Ja, på rollespill, da. Så det helt mulig. Kjempebra. Kjempebra. Tusen takk for alle innsette forslag. Vi skal ha mer parodi neste tirsdag. Det bare å glede seg allerede nå. Det det oppbyggende og positive spalte som vi skal fortsette med lenge. Vi skal høre Kent. Klappe frem til 12, for hvis det ikke vil fungere. Vi skal prøve å høre Kent med låta Ingenting, og en applaus til Kent også. Hva så det? En applaus til Kent også. Ja, til Kent. Vær så god. Tre. Dette P3. Sexy. Det var sexy svenske bandet Kent med låta Ingenting i radioresepsjonen på P3. Jeg merker at jeg, av tekniske problemer så blir jeg ekstra gira. Jeg føler meg on the hook og vil bare... Ja. Ha bare at dette programmet skal bare vare og vare til klokka blir kanskje 2, 3, 4, 5. Selv merker jeg at det å ha på seg ullgenser når det tekniske problemer ikke lar seg forene på noen særlig fordelaktig måte. Det skulle jo være så bra, for den puster jo. Men jeg vil si at den pruster mer akkurat nå. Den sliter med den å holde fuktigheten vekk fra kroppen. Den surkler, altså. Det den gjør. Jeg har en helt annen reaksjon. Jeg blir bare mer og mer nervøs til mer og mer tekniske problemer. Så jeg stopper helt opp. Blir du svett på noen sted med, under armene, for eksempel? Nei, iskall. Faktisk litt for tørr. Du tørker du når du blir nervøs. Ja. Mm. Det ser at du får mer rynker, og du bare... Ja, det er akkurat som huden din blir til sand, og den sprekker opp. Hadde jeg visst om dette her på forhånd, så hadde jeg selvfølgelig tatt med meg en fuktighetskrem, en lotion av en For du drikker jo en fuktighetskrem, som vi snakket om i går. Altså ikke at du drikker fuktighetskrem, men du drikker aldri vann eller væske. Du bare får all fuktigheten gjennom porene dine. Du smører den inn i kroppen din. Skal jeg si noe om produkter som fungerer bra? Ja. LDB, er det du bruker? Nei, jeg bruker Natusan på kroppen, mens det en Dove fuktighetskrem som fungerer perfekt. Fuktighetskrem eller fuktighetskrem? Jeg mente fuktighetskrem. Ja, det greit. På hendene, som de aller tørreste. Som er veldig, veldig god. Når du på fylla og sånn, eller hvis du skal nyte alkohol, det sånn at du finner en ølkrem? Jeg er aldri på fylla. Ikke avbryt når jeg snakker. Bruker du en ølkrem, da eventuelt en vodka-tonic-krem, hvis du har lyst til å drikke deg full? Du tøyser nå, Steiner. Ja, jeg tøyser, men det finnes ikke ølkrem eller... Vodka. Nei, men fordi det finnes nok en ølkrem. Det hadde nok vært gøy hvis det fantes. Ja, hadde det fantes? Funtes, tenker du på. Ja. Så hadde jeg selvfølgelig brukt det. Du kan jo alltid også dyppe en tampong i koskenkorva og stappe den opp i ræva, sånn som unge jenter gjør på... I Kvinesdal, blant annet, har jeg hørt de gjør det. Kvinesdal, Flekkefjord. Det kan du gjøre, da. Mm. Ja. Eller jeg hørte man kan barbere av seg alt håret med å bruke altså en gilett, sånn, en nye, med 4-5 blader. Man tar den skikkelig hardt inntil. Og etterpå, akkurat når den er nybarbert, så bare slenger du masse 60% opp på huet, og da blir du helt koko. 60!
60. Vi skal snart møte din sønn Bjørte, Spencer Kjøstheim, som du hadde prøvd å glemme, men som har begynt å ringe deg igjen. Ja. Før det så skal du få høre en sang fra Rilo Kiley. Dette er Silver Lining i Radioresepsjonen på NRK P3, din favorittkanal, ditt favorittprogram. Radioresepsjonen. Ja, hallo, det er Bjørte. Hei, far. Spencer som slår på tråden. Hei, Spencer. Hvordan er livet i Stavanger? Det er nitrist og kjedelikt, far, kan jeg ikke fortelle deg. Høstmørket legger en klam hånd over hele byen, og My Chemical Romance-CD-en jeg fikk av deg i bursdagen min har gjort meg deprimert og innesluttet. Så ironisk, tusen takk, far. Det er jo ikke så bra, Spencer. Jeg vet det, far. Og forresten, 1000 millioner takk for batangaen jeg fikk til bursdagen min. Ja, så du likte den? Jo, bare hyggelig. Men nå må du være forsiktig, Spencer. Nå må du aldri løpe med kniv, og så må du aldri spikke mot noen. Hva? Du må aldri spikke mot noen. Hva? Herregud, nå må du vaske øregangene dine, gutt. Jeg hørte hva du sa, far. Men jeg er bare 14 år og i opposisjon til voksenverden. Ifølge meg, far, så er det en gammel konservativ mann som ikke forstår det å være ung i 2007. Jeg rasper meg opp med batangene jeg fikk av deg, far. Gysla fin bursdagspresent, far. Takk for at du hjalp meg om å skade meg selv. Herregud, Spencer, nå må du ta deg sammen. Jeg elsker å skade meg selv, far. I går spiste jeg fisk uten å rense den, sånn at jeg fikk fiskebein i vrangstrupen, far. Ja, men ikke det vondt? Sånn er det å være emo-kid, far. Hva da, emo-kid? Hva er det? Etter at jeg fikk den My Chemical Romance-CD-en, så har jeg blitt sånn emo-kid. Er du stolt av meg, far? Nei, ikke foreløpig, men hva er en emo-kid? Jeg har lest på Wikipedia at det er en betegnelse på mennesker som uttrykker følelsene sine på andre måter enn flertallet. De fleste forbinder oss emoer med mørke klær, smink og selvskading. Kan du sende mer penger til emo-klær og smink og trange bukser, far? Du, jeg har jo sendt deg penger hver uke, Spencer. Husk nå på at jeg jobber i NRK. Jeg har ikke all verdens med penger. Hele klassen min har blitt emo, far. Hele klassen min har skråsveis svart hår og drainpipes. Vil at jeg skal falle utenfor emo-kulturen, at jeg skal bli et utskudd blant utskudd. Og du kaller meg far, min far. Ja, men vær nå så snill, Spencer. Jeg skal sende deg litt penger, men de bruker du ikke på sminke, det sier jeg deg. Jeg bruker deg på sminke, far. Og hvis du ikke liker det, så fuck off. Jeg er i opposisjon, din dritt. Faen, Spencer. Hva sier mor di da til at du har blitt sånn emo-greier? Mor mi hater meg, far. Hun jobber som hore på folken og ligger med alt og alle for en billig penge. Hun vil at jeg skal bli en streiting. Jeg orker ikke mor lenger, far. Jeg vil flytte til Oslo og være i lag med deg. Ja, men du, det der har vi snakket om, Spencer. Jeg har begynt et nytt liv, jeg vet du. Du kan kanskje få komme på besøk en gang, men det er ikke før jeg har sett en matchende DNA-test. Takk for at du ringte, Spencer. Fuck deg, far. Fuck deg very much. Ja, greit, Spencer. Fuck deg også. Ha det. Ha det, far. 3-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 
Everything is average nowadays. Jeg visste det, skulle bare kontrollere om du også var på nett, Tore. Det er alltid, vet du. Hvem var det, Bjørte? Kajsa Jeeves. Med? Everything is average nowadays. Jeg vet hva, jeg tror, skal jeg si hva jeg tror skjer når du tar av deg på føttene og legger de opp på en annen kontorstol her i din studio, så blir du litt for laid back, tror jeg. Ja, kanskje blir det, ja. Mm. Du slapper av, tror at ting skal gå seg selv. Jeg har jobbet i radio i hele mitt liv. Dette er ikke noe problem for meg. Mm. Men du er ikke så sharp, skjønner du? Nei, jeg er ikke det. Jeg er ikke det. Du ble veldig slapp den perioden hvor vi hadde en sånn spesiallaget stol, sånn at du ikke skulle få vondt i bektreven din mens du satt og hadde sending. Ja. Den har blitt borte, så du må sitte på sånne harde stoler som vi også gjør. Mm. Var det et hint til meg at den store, gode ørelappstolen forsvant ut? Jeg synes det rart at du har tatt med deg Bechtrev-stolen din hjem. Nei, det har jeg ikke. Du har ikke den, nei. Nei. Jeg savner den stolen selv. Det var fint lite møbel som kunne stå her i studio. Den stolen, den savner jeg også. Ja, det var en slags IKEA-kopi av disse Chesterfield-ørelappestolene, som er veldig flotte. Jeg tror ikke jeg fikk si det, men jeg savner den jeg også. Åh. Ja, du er søt av Bjørte. Du er det, tusen takk. Altså. Herregud, ja. Men ikke helt sharp. Nei, ikke alltid. Nei. Du er ikke on the hook, sånn som jeg og Tore. Tore og jeg, unnskyld. Idioter, det heter ikke jeg og Tore i forkant. Ja. Vi skal snart til en post som vi har startet forrige tirsdag. Jeg synes det er en morsom, koselig liten post i programmet, og den handler om rare ord som mennesker søker på.
Jeg kjente ikke til denne søkemetoden før du lærte meg den, for jeg bare et par uker siden. Jeg synes den er fremdeles utrolig underholdende og veldig, veldig morsom. Hvordan, kan ikke du fortelle litt hvordan man finner denne morsomme måten å søke på? Jo, du går inn på kvasir.no, og så går du inn på, er det nøkkelhull eller noe sånt? Det heter nøkkelhullet, men linken du trykker på er, hva søker folk på akkurat nå? Ja. Og dette er sikkert velkjent for veldig mange av våre lyttere. Det vil jeg tro. Men til de som ikke har prøvd det, det er veldig, veldig morsomt. Jeg er sikker på det var 100 000 der ute som ikke har prøvd det. Det er antageligvis ikke. Er det det? Ikke, eller er det det? Har du tatt det der på beina, Tore? Nei, jeg sliter fortsatt med ullgenseren. Jeg klarer ikke å lene meg frem, for det blir så kaldt på magen, for da klemmer jeg de våte bilringene mine mot hverandre. Ok, men i hvert fall så skal vi skal ta hver vår topp 5-liste på morsomme ord som noen har søkt på der ute i løpet av dagen. Det er enkel og grei liten radiospalte. Men forklare det at du kan jo trykke oppdater hele veien når du er inne på den nøkkelen. Ja, ja. Og så vil jeg stadig strømme inn nye sånne nøkkelord-søkeord. Ja. Morsomt. Veldig, veldig gøy. Prøv det selv. Ja, vi skal snart ta våre topp 15 blir det vel da. Nei, ja, tilsammen blir det jo det, ja. Hvis ikke vi har plukket ut noen av de samme. Det vil overraske meg. Det vil overraske meg, ja. Før det så skal vi høre, og den her er fin. Nå tar vi litt ned, gutter, det er all right. Vi la oss, håper vi får høre hele denne. Gary Jules og Michael Andrews, Mad World, fra filmen, Bjørte. Donnie Darko. Mad World var dette fra filmen. Nei, den er jo ikke egentlig fra filmen, men de bruker den i filmen, Donnie Darko. Den er ikke fra filmen, idioter. Vincent Price spilte jo i Donnie Darko. Nå driver du gjennom deg selv. Ja, rett og slett. Det er egentlig ikke lov her i P3. Selvgjønn heter det. Ja. Vi skaper ikke offre her i P3. Det vet vi. For jeg er ferdig med å offre meg selv, da. Ja, du har... Det er ikke lov. Det er ikke lov, ja, da skal jeg begynne med denne nøkkelhullespalten. Unnskyld, to replikker fra deg. Jeg vil bare si, altså når vi leser opp disse søkeordene som folk da, der rundt omkring har søkt på, så er det litt morsomt å tenke på hvem er de menneskene? Hva vil de egentlig finne? Og hvorfor søker de på nettopp dette? Bare tenk litt på det når dere hører disse listene våre. Her er min topp 5-liste fra nøkkelhullet siste 24 timer. Ja. Jeg begynner på femteplass med en som egentlig er veldig selvforklarende, men jeg synes at den var litt trist å se, og at kanskje ikke kvasir er det stedet jeg først ville søkt på det, og det er mye mensen. Da ville jeg heller søkt først på noen som kan noe medisin, for deretter å finne en ny søkemotor innen det feltet. Mye mensen, ja. Mye mensen, og så er det en god gammel klassiker, men som jeg er usikker på om man får noe særlig treff på, eller man har et håp om å få treff på akkurat det, men så får man kanskje ikke det, og det er nummer 4, puppesnutter. Jeg er ikke hypp på noe hardcore, liksom. Nei, det er bare hypp på å se noen puppesnutter. Søker ikke på tits, eller tittfakk, eller sånne klassiske... Ja, griller i hodet nå. Ja. Ikke griller i hodet. På tredjeplass så har jeg også veldig usikker på hva egentlig vedkommende leter etter. Litt samme som puppesnutter, egentlig. Det er kjønnslepper. Da lurer jeg på om man søker etter... Det er noen grisete ting du har plukket ut her. Synes du kjønnslepper er grisete? Ja. Greit. Det er opp til hver enkelt. På andre plass så er det, eller mye av det går i det samme egentlig, om man egentlig leter etter sex, eller om man egentlig leter etter det ordet som man faktisk har skrevet inn. Ja. For hva får man hvis man søker på min nummer 2? Lekkerbisken. Ja. Får man de deiligste jentene, eller de deiligste guttene da, hvis man har det man leter etter, eller leter man etter en generell lekkerbisken? Jeg tenker kanskje leter man får ta hund, ja. Jeg tenkte også hund. Mm. Ellers kan det være at man skriver særoppgave om lekkerbisker. Jeg skjønner. Trengte det. Det var ikke først jeg tenkte på hund, men jeg tenkte på hund også. Du tenker på hund også? Ja. Ja. På førsteplass så har jeg en hvor jeg ser veldig for meg vedkommende som har skrevet den. Han er kanskje 38 år, og så er han på jobb, og for første gang på lenge så har han fått litt ekstra dødtid, og tenker tilbake på barneskoleklassen sin, hvor det var en underlig skrue som gikk, og lurer på, hvor ble det av Rune Lill? Og jeg håper han får svar på det. Ja, Rune Lill. Rune Lill, ja. Altså en guttejente dette da. Ja, eller en tomboy, eller en skimail. Ja. Er det meg nå, Bjørte, eller er det deg? Det er meg. Ja vel, vær så god. Da er det din topp 5-liste på søkeord du har funnet på kvasir nøkkelhullet. Ja, her har jeg en veldig streit en, men jeg er ikke sikker på hva det egentlig de er på jakt etter, om det er en person, eller om det er noe annet, eller noen som trenger hjelp med den mye mens. Mensen, ja. Lommelegen. Det er greit. Det skjønner jeg. Og så litt mer streit enn. Big Dick.
Den er jo, ikke sant, det er jo... Da vet man, hva man er på, altså. Ja, ikke sant? Ja, sannsynligvis. På tredje plass har jeg kennelhoste. Kennelhoste? Det er ett ord. Og det var, det for meg er det, jeg vet ikke så mye om dyr og dyrehold. Tydeligvis ikke. For meg var det helt nytt. Kanskje er det noe veldig, veldig kjent. Jeg kjenner kennelhoste fra før, så for meg var det ikke problem. Hva er kennelhoste? Ja, det er en hoste som hunder får. Er det sant? Ja, det er ikke mer imponerende enn det, men ja, det var morsomt, morsomt søk. Videre førte jeg, det var gøy. Så kom min andre plass. Ja. Kakemoms pluss Bodø. Den var morsom. Ja, den er fin. Den, ja, den var fin. Ja, var ikke den fin? Ja, humoristisk. Ja, bra. Og så den siste, det er også sykdom. Mm. Kols ved fødsel. Oi, så tidlig. Ja, det er tidlig. Det er veldig, veldig tidlig. Ja, så hvis man røyker i svangerskapet, så får ungen din kols. Det er også mulig å gå inn på lommelegen før man begynner å søke. Mm. Da skal jeg være litt raskere enn dere har vært. På min femteplass så har jeg noe som jeg synes er litt gøy. Jeg kom veldig julestemning av det, selv om det ikke har, ikke alt har med jule å gjøre. Julegløgg pluss kristallnatten. Sant. Det er spennende. Takk for tusen takk. Plass nummer fire, aner ikke hva er, reagensglad. Kjenner ikke til det. Kan være reagensglass, som er skrevet feil, muligens. Mm. Vet ikke, samme det. Kjenner ikke det. Nummer tre er litt sånn trist, surrogatmor. Søker etter surrogatmor. Ja, det var trist. Mm. Nummer to, glatte kjønn. Fy. Vil du ha det, eller har du problemer med det? Det er vanskelig. Jeg har problemer med glatt kjønn. Mm. Jeg har veldig glatt kjønn. Jeg vet ikke hvorfor. Lommelegen pluss. Frode Alnes, som har sagt på det. Jeg har glatt kjønn, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Og så har jeg da på nummer, på første plass, oi, svømming. Hold på å drukne. En gang til. Oi, svømming. Oi, svømming. Mm. Ikke oi pluss. Kjempebra. Rekker vi en låt til? Ja, ok. Det gjør vi. Vi får se hvor mye vi får spilt av den. Disciplines er dette med Best Mistake i radioresepsjonen NRK P3. Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Der fikk vi akkurat beskjed fra flere hold om at Kvasir gikk ned fortelling. Jeg håper ikke det var vår skyld at alle måtte gå inn da, samtidig og trykke på dette nøkkelhullgreiene. Eller litt gøy også, egentlig. Jeg synes at alle de som har telefonnummer som slutter på partall kan gjøre det nå, ved neste timen, og så kan de med oddetall gjøre det etter det igjen. Ja. Vi i radioresepsjonen vil gjerne rette en takk til Data Egil, som kom og hjalp oss med programmet. Kjempebra. Og takk til alle som har sendt velmenn dataråd og så videre på SMS og... Og så videre. Nei! Du fikk klokk i dag. Ja, takk til alle som har sendt SMS og e-poster i forbindelse med Parodispotten. Og vi leser alle tekstmeldinger, og vi leser alt, så det er veldig gøy. Tusen takk skal dere ha. Last ned vår podcast. Gå inn på nrk.no. Skyt! Ikke skyt så nære! Eller fra iTunes. Ikke så nære! Ikke så nære! Ah! Da er det bare for oss å si hør på oss igjen i morgen. Dette er P3. Radioresepsjonen.